Ja, vi starter dette lille aktualitetsinnslaget med sangen «Løft flagget høyt, det gamle korsets fane, til fritt veier over Norges land». Det er godt innsunget av koret på Forsnes Bibelskole. Og etter det så er temaet rivning av rettsstaten med regnbue og kjærlighet, da de siste to ordene går i anførsel. Men først nå denne sangen, som vi sikkert trenger enn noen hver av oss i disse tider. For at de ville synge dette inn på denne fine måten for oss. Løft flagget høyt, det gamle korsets fane. Det trengs virkelig i disse tider. Vår sivilisasjon, med evig frelse og vår nasjonale frie rettsstat, hviler på Bibelens menneskesyn. De ti bud og resten av Bibelens rike og sanne virkelighetsforståelse. Det har vært vår bærende arv i 1000 år og mektig fornyet i 1814. Kort sagt er det troens tre artikler, og da er det troens første artikkel om Gud og skaper, den er helt avgjørende. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Faller den, troens første artikkel, er Gud borte fra sinnene, og da faller resten av seg selv. Og det skjer i vår tid, og det skjedde i velstandens Sodoma og Gomorra for flere tusen år siden, og Nytestamentet advarer sterkt. Og jeg har vært en del i Israel, og som landbruksmann også har jeg vært interessert i dette med Rift Valley, som går fra Dødehavet, og ut i Rødehavet, og entrer landet igjen i Etiopia med disse store saltsjøene, og ned til Malawisjøen. Og det spørs om ikke det er noe av resten etter den store katastrofen som skjedde da i Sodoma og Gomorra. Men det var styrt av Gud. For mange år siden talte den legendariske sjefsredaktør i Dagen, Arthur Berg, på Evjeturen leirsted og undret seg på om vi ville bestå Sodoma-testen. Jeg refererer han etter minne. Nå er vi farlig nær at testen slår negativt ut for Norge. Lovgivning og opinionsdannende markeringer blir mer og mer høylytte. Det er tankene om
legalitetsprinsippet og inntak av alle institusjonene til den italienske kommunisttenkeren Gramsci, det var en av de sentrale i Frankfurt-skolen, som nå anvendes for fullt. Makten i institusjonene og lovgivningsapparatet er et effektivt våpen når den brukes med ulov mot vår gamle rettsstat med rettskilde i den judeo-kristne arven. Særlig når man følger den skrupelløse Marcuse, 68-lederen i USA, som blant annet skriver om toleranse. Toleranse for oss, men ikke for dem. Lytt til første delen av Nå må vi våkne, familien, staten og nye loven. Du finner den på nettet. Der er legalitetsprinsippet til Gramsci omtalt, og hele det opplegget med 8 punkt om hvordan man skal gjøre dette for å få tak på folket via språk, via lovgivning. I tillegg så er språket like effektivt våpen i hendene på de som opererer med det utvidede kulturbegrep. En gammel kunnskap man kan finne helt tilbake til salme 12, vers 5, hvor David skriver at de skal få makt med sin tunge. Altså motstanderne skal få makt over oss med sin tunge. Og den slags kulturopprør og forfalskninger finner man også i denne sak. Regnbuen, som Pride-folk samler seg under, er en stor tilsnikelse. Deres regnbue, i gåseøyne bør man sette det, finnes hverken i Bibelen eller naturen. Den mangler en viktig farge. Dessuten mangler den årsaken til at regnbuen kom, og løftene Gud ga, noe som kolliderer da med deres klimahysteri om global oppvarming og ny oversvømmelse. Løftene er fra 1. Mosebok 9,13 og følgende, sitat, «Min bue setter jeg i skyen, og den skal være et tegn på pakten mellom meg og jorden. Og når jeg fører skyer over jorden og buen ses i skyen, da vil jeg komme i hu den pakt som er mellom meg og eder og alt levende og av alt kjød. Og vannet skal aldri mer bli en flom som ødelegger alt kjød. Og buen skal stå i skyen, og jeg vil se på den og komme i hu den evige pakt mellom Gud og alt levende av alt kjød som er på jorden. Og Gud sa til Noah, dette er tegnet på den pakt jeg har opprettet mellom meg og alt kjød som er på jorden. Sitat slutt. De synes nå å forsøke å bryte denne pakten. Det vil selvfølgelig ikke lykkes. La oss stole på Gud og ikke ordmagikerne som nå herjer i norske medier, og for så vidt i vestlige medier. Videre merker en seg hva en advokat skrev om lovgiverne i Norge her. De hadde ikke den nødvendige avstand til lovgivningen. Med andre ord, habiliteten mangler mer eller mindre. Det kommer jeg tilbake til. Så var det begrepet ordet kjærlighet og frihet til å elske hvem man vil. Som de sier er kjennetegnet på kjærlighet. Å sikre seg frihet for seg selv og mot kritikk. Med straffelovens paragraf 185. Det stemmer ikke med skriftens ord om saken. En rekke bibelsteder uttaler seg om saken, både når det gjelder agape og eros, som ikke har observert at de drøftet og belyste ordene sine med. De brukte kjærlighet som slagord uten skikkelig innhold. Bibelen konkluderer om kjærlighet som sitatet underviser, og den skaper fellesskap, trofasthet og bærekraft. Kjærligheten er langmodig, er velvillig. Kjærligheten bærer ikke avvind. Kjærligheten brammer ikke, oppblåses ikke. Den gjør intet usømmelig og søker ikke sitt eget. Blir ikke bitter, gjemmer ikke på det onde. Den gleder seg ikke over urettferdighet. Den gleder seg ved sannhet. Den utholder alt, tror alt, håper alt, tåler alt. Men nå blir de stående, disse tre. Tro, håp og kjærlighet, og størst blant dem er kjærligheten.
Og den største kjærligheten viste Jesus til oss da han satte livet inn til vår rettferdiggjørelse på korset på Golgata. Bibelsk kjærlighet er det altså. 1. Korinterne 13 finner du det. Det er jo litt av et sted å speile seg i for oss og de som nå driver på med det som foregår i Oslo for tiden. Blant annet så står de for pride, som betyr stolt. Men etter kjærligheten så oppblåses den ikke, og det er den ydmyke Gud gir nåde. Både dagens leder, 25.6.22, har en overskrift slik: Trettebergstuens alvorlige angrep på tros- og ytringsfriheten, og videre samt advokat O.G. Jensens artikkel 27.6. samme år, sier at lovutkastet mot konverteringsterapi er, citat, på grensen til totalitarisme. Det bør vi merke oss. Og enda griper den langt inn i den private sfære. Det var nevnt allerede i forbindelse med likestillingsloven i 70-årene. Jeg nevnte det da, og nå er det jo på full marsj inn i hjemmene, både med dette og med barnevern og andre ting. At man heller ikke kobler inn lovavdelingen i departementet peker i samme retning. Det er en alvorlig mangel ved en lovgivning. Endelig sier han, denne juristen, at høringsnotatet bærer preg av at man ikke har nødvendig personlig distanse til notatet og lovavarbeidet som nå er ute til høring. Artiklene bør leses med grundig ettertanke, med sikte på å ta vare på vårt dyre tilkjempede fedreland og alle våre gode nedarvede friheter fra 1814. Dette er formulert i hjemmekommunen til Jørgen Øvland. Det er altså her jeg har formulert det. Norges første utenriksminister og tidligere statsminister, en dypt bibeltroende mann som æret grunnloven på Eidsvoll i 1914, hvor Trettebergstuen heiste homoflagget for ikke lenge siden. Løvland var sentral i frigjøringsarbeidet i Karlstad i 1905, og kjente vel til Ole Gabriel Ulands og Otto Jørgensen Tvedt, forresten første ordfører her i kommunen, på deres kamp for folkestyret i 1837 med formannskapsloven, og tale om møtefrihet i 1842 med ved konvertikkelplakatens fall, med start her i bygdene. Kampen begynte her fra 1836 og ble fullendt i 1842. Da den falt i 1842, fikk Guds ord fritt løp, og de store misjonsselskapene vokste fram i tur og orden fram til nasjonal frihet i 1905, og en velordnet velstandsnasjon verden knapt har sett maken til sto fram. Det er den som nå rakner, med krise på krise på krise, fram til krisemaksimering og kanskje omveltning, hvis vi ikke våkner opp og passer på. Lat oss ikke for fedrene glemme under alt som med venner snu. De har gitt oss en arv til å gjemme. Han er større enn mange vil tro. Det var altså Ivar Aasen, og han ble sitert av stortingspresident Jørgen Løvland på Eidsvoll i 1914, da de hadde stor feiring og festivitas. George Washington, de forente staters store leder og første president, sa ifølge Illustrert Bibelleksikon: «Mer enn alt annet har det rene og milde lys av åpenbaringen hatt en foredlende innflytelse på menneskeheten og brakt velsignelse til samfunnet. Det er umulig å styre verden på en rett måte uten Bibelen.» Takk for at du ville lytte til. Og det ville være veldig hyggelig om du ville være med å spre dette budskapet videre når jeg nå får lagt ut på nettet.